Halla, Force, nå er vi her, og tusen takk for 100 abonnenter. Og som takk for at jeg fikk 100 abonnenter, skal jeg lage en spørsmål og svar video. Og dere kan bare kommentere hva dere vil, men ikke ta sånn der, litt ekle spørsmål, eller sånn vististen, eller noe sånt noe. Men, ja, det er egentlig det jeg skal gjøre i denne videoen her, og da ses vi i neste video.